får møte en gjeng som bokstavelig talt har latt seg fengsle av Therese Johaug. Kriminelt god stemning hos Therese Johaug sin fanklubb. De innlosjert i gamle Falun fengsel, og der det åpen soning. Her blir vi buret inn om kvelden og slept ut hatt om morgenen. Bastion Therese! De har allerede feiret ett gull. På 10 kilometer blir jenta fra Darsbygda igjen farlig. Det blir gull. Nå har jeg plasset mer gull i den. Det blir ikke vann og brød på dere da. Nei, da skal vi feire skikkelig. Da skal vi syke ut svenskeren skikkelig. Langrennsjentene har hatt et møte.